Tenerife tilbyr et stort utvalg av muligheter for bruk av din fritid. Kombinasjon strand, natur og aktiviteter for hele familien, både i den sydlige og nordlige delen av øya, er en fryd for både gamle og unge. Og selvfølgelig et nettverk av fornøyelsesparker, hvor du kan få opplevelser du sent vil glemme. Velkommen til Tenerife! Mulighetene for fritid for hele familien er unike. Attraksjoner som synes umulige, som får adrenalinet til å flyte i årene. Du kan selv ta deg en svømmetur, eller se hvordan de andre tar seg en dukkert. Har du lyst til å gå en tur i junglen med familien? Eller bli til en kjempe og se øya fra høydene? Det er få steder i verden hvor man kan observere hvaler og delfiner året rundt. Tenerife er ett av de stedene. Skal vi ta en titt? Hvorfor er Tenerife et så egnet sted for å observere hvaler og delfiner? Det er mange grunner til det. En av dem er vannets klarhet, en annen er værforholdene. Den sydvestlige delen av øya er beskyttet mot de sterke vindene, som kalles for passatvinder. Som betyr at både grindhval og delfiner kan oppholde seg i vannet året rundt. Trodde du vi ikke ville komme til å snakke om strendene? Det finnes dusinvis av strender, både på den nordlige og sydlige delen av øya. Det finnes store strender. Og små strender. Med gyllen sand. Eller eksotisk sort sand. De finnes alle her på Tenerife. Fantastiske strender med det blå flagget som garanterer blant andre ting en fremragende vannkvalitet. Med en årlig gjennomsnittstemperatur på 22 grader kan du ta med hele familien på stranden på Tenerife, selv om det er midt på vinteren. Det er også mulig å nyte havet uten sand. Øyas naturlige svømmebassenger er meget attraktive for hele familien. I Garachico, i Puerta de la Cruz, med den særegne innsjø Lago Martianes, eller Bajamar, eller i byen Santa Cruz på Tenerife. En annen måte å nyte havet på. Og etter en deilig svømmetur, hva kan vel være bedre enn en spasertur gjennom øyas overraskende naturomgivelser? Eller et besøk til museene eller byens sentrum som La Laguna, et sted som er erklært som verdens naturarv. Jeg kan ikke gjøre det. Jeg er tilbake på stranda for å ta en dukkert.